til brettspill med Takras. I denne videoserien her så skal jeg ta for meg et brettspill eller kortspill, og så skal jeg fortelle deg hva det handler om, og til slutt selvfølgelig hva jeg synes om det. Så av og til så kommer det over dårlige spill, av og til kommer det over gode spill, av og til kommer det over gøy spill. Men som regel så er det en spill som overrasker meg, og det er et spill som denne her som er Blueprints. Det handler om å bygge hus i hele terninger. Det du prøver på da, det er å score poeng selvfølgelig. Du har poeng som er her, gullpoeng, 3 poeng, du har sølvpoeng, 2 poeng, så har du bronze da, det er 1 poeng. Hvis du er fjerdeplass, ingenting. Men du kan score poeng på andre måter. Du kan være litt kreativ i din bygg, bygge i forskjellige materialer. Du kan bygge i like materialer for å gjøre det enda bedre. Du kan bygge i enda mer like materialer. Eller ikke like materialer, men like sterke materialer, og det er like type materialer. Og du kan bygge høye hus. Men det du egentlig skal gjøre, det er å bygge dette. Men du må ikke. Og det er det at du må ikke. Det er det som gjør det litt interessant. Og det, du får poeng utifra å bygge det perfekte bygget. Det ser sånn ut, eller det ser sånn ut. Du vet ikke hva de andre gjør, for det, de har en skjerm sånn. Så legger de terningen opp på kortet bak her, bak skjermen sånn. Så du vet ikke hva de prøver på, men du vet bare hvilke farger de har tatt og hvilke verdier de har tatt. For alle har terninger til felles. Og terningene representerer type materialer. Du har trær, du har stein, ja, leire og litt andre ting, husker ikke helt. Men de er der forskjellige sånn. Du har også glass som ikke ligger her nå, for det er hvite gjennomsnittlige terninger. Så det kan gjøre, det er å ta en av disse terningene, i den verdiene står, for eksempel en femmer. Og legge den opp på kortet mitt. På en, ja, en av disse her. Så det kan du gjøre da, det er å bygge den som ser sånn ut. Så det er en i høyden der, en i høyden der, en i høyden der, og tre i høyden der. For å bygge i høyden, så kan du aldri ha høyere terning oppe enn under. Så en femmer i bunnen, det er ganske greit. Hvis jeg legger en toer i bunnen for eksempel, så sliter jeg litt med å legge opp på den lovlig. Så, den legger jeg da på midten, kanskje. Så skal jeg få en 5 og 3 oppå der, skal jeg få en 2 oppå der, og så en, kanskje en 1. Det trenger ikke å være samme farge, det kan godt være sånn også. Det er helt opp til meg, og selvfølgelig, du ser ikke hva jeg gjør, du ser bare hvilke farger jeg har tatt med hvilken verdi. Og det har litt å si med scoringen, og scoringen er ganske unik. Det er ikke bare å, altså det å fullføre den her, det gir deg prestigepoeng. Prestigepoeng er ikke så veldig viktig, det er disse. Den med flest prestige, den får da sånn seierspoeng. Selvfølgelig gull da, i tilfellet her. Men hvis du prøver å være litt innovativ, så prøver du heller på de andre målene å bygge med samme fargetype terninger, eller bygge en høy blokk, sånn som den her. Det gir deg også poeng. 2 poeng for den. Eller bygge en i straight, altså 1-6. Hvis du klarer det, så får du jo mer poeng enn disse her. De her er 3 poeng. 2 poeng, 1 poeng, men hvis du klarer å få flere på en gang for eksempel, så er det mye bedre. Og du slipper å kjempe mot om de andre, om det her. Men hvis alle de andre også gjør det samme som det, så er det litt ute av kjøret. Men det er derfor du må følge med på hva de andre gjør. Det er så enkelt spill, og likevel så er det så mye dybt i det på grunn av disse valgene du har. Du kan kjøpe hvilke slags terninger de som ligger her, det er ikke så mange da, men det kommer alltid nye terninger og det trilles. Og så får du se hva de andre gjør, og du må prøve å gjette hva de gjør, så du kan gjøre noe annet, eller gjøre det bedre. Ok, vi ser hvordan det gikk for meg. Jeg er ferdig, jeg har bygd 6 terninger, så det er huset ferdig. Og da ser du at jeg har fulgt mønsteret. Det kan du se her. Jeg har en terning øverst, 3 terninger i midten, og 2 terninger her. Så det ser sånn ut. Så da får jeg poeng for å fylle for den. Jeg får 6 poeng. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Men dette er bare for sånn prestigepoeng, det er ikke noe med seierspoeng å gjøre. Og så skårer jeg fargene, og da ser jeg på denne siden av brettet, så veldig enkelt. Oransje terninger gir poeng i form av nabobrikker. Sånn her, den oransje har en terning ved siden av seg, det er 2 poeng, 1, 2. Den oransjen har en under og en på siden av seg, så det er den. 1, 2, 3, 4. Ok, det er det oransje. Gå på de grønne, da går du på antall grønne du har i blokka di. Så jeg har 2 grønne, 5 poeng. 1, 2, 3, 4, 5. Og så går vi på de svarte, de får poeng i forhold til hvor høye de er, så den nederste der, den gir bare 2 poeng, men hadde det vært en til svart oppå her for eksempel, i 4. etasje, 1, 2, 3, 4, så er det 8 poeng, men det har det ikke. Så 2 poeng, 1, 2. Så er det glass, da får du verdien på terningen i seg selv, 2, 1, 2. Ja, jeg klarte ikke helt å komme til førsteplass her, så jeg får ikke noen sånne gode poeng, men jeg kunne kanskje klart noen av disse andre poengene her. Hvis jeg hadde 5 av samme farge, hadde flere toere, vi ser om jeg har noe her. Nei, jeg har 3 treere. Åh, det var nesten denne.
har 1-3 her nå. Hvis dette her har hatt en 3 for eksempel, så kan jeg ta til denne hvis ingen andre har det før meg. Så det er mange måter å gjøre ting på. I tillegg så ligger det alltid 2 terninger her som viser hvilke, som, hvilke terningsfager eller fager som breaker ved uavgjort, eftersom vi gjør det ved jobb for uavgjort. Så hvis flere har nådd samme mål samtidig, så er det den som har gjort seg flest av den grønne, og så deretter flest av de gjennomsiktige i det tilfellet her. Da. Veldig enkelt spill, spilles i 3 runder, og så er det bare å se hvem som har mest poeng, og det er jo disse kortene her. Jeg synes det er et artig spill. Det eneste dumme er vel egentlig at den posen er så liten, at når du skal trekke en ny terning fra den, så sitter du sånn. Du ser jo en voksen hånd, sliter litt med å få den oppi, og når den er full med terninger, så er den helt full, så du rister, så skjer det ingenting oppi der. Så du må ta litt terning oppi, men i begynnelsen så ligger jo alle terningene her, så du prøver å riste litt før du legger på posen, eller finne større pose selv. Hvis du pakker ned spillet, så merker du fort en ting, at her er det ikke plass til luft. Spillet er så tettpakket at ja, de kunne lage en større eske, men de valgte ikke å gjøre det. Jeg synes at Blueprint er et artig spill. Det er jo selvfølgelig, det er ikke et hovedspill, det er en filler, altså. Et spill du har for å vente på noe, eller bare for å ikke ha litt for tungt akkurat her og nå. Det er helt litt an på humøret. For det tar litt tid da, det tar en halvtime å spille dette her, eller gjerne 3 kvarter, hvis du er litt treg for det. Av og til kan du tenke litt for lenge med tanke på hvilke terninger du skal ta fra midten. Det ligger alltid som regel, jeg tror det er 7 stykker som ligger der, avhengig av mange spillere du er. Og når det er din tur, så må du se litt hva du har, hva som ligger der, hva som kan komme. Og det som er litt ofte tilfelle med spillet her da, det er at du ser en terning du har lyst på, og så kommer spilleren til før deg, og tar den terningen som du har lyst på. Åh, så tenker du, nei, dette er ikke bra. Og så triller det i hver gang du har tatt en terning, så må du alltid ta en ny pose, en ny terning fra posen. Triller den, og så er det akkurat den du har lyst på. Det er også sånn veldig situasjonsavhengig spill, at det kan virkelig oppstå situasjoner der du virkelig tror du går skikkelig ille, og så plutselig så snur det seg, eller bare at det går en vei, eller en vei, det vet du ikke helt før. Altså, før alle har tatt vekk skjermen sin og viser hva de har. Og det er det som gjør det spennende også. Du må følge med på de andre. Du kan ikke bare spille for deg selv. Allikevel så er det ingen måte du kan påvirke andre spillere på, annet enn å ta terningen som du tror de har lyst på. Så det er også en ting. Ta en terning som du tror at ikke hjelper deg så mye, men som hjelper deg mye mer. Så kan du sabotere litt for deg. Hvis ikke du trekker en ny terning og triller samme tall, selvfølgelig. Det vet du ikke. Så du kan score på masse hvite terninger. Med 6-er. Du kan score på masse 6-er svarte i høyden, for eksempel. Det er også en veldig fin taktikk å gjøre det på. Det er bare sånn her scoring igjen. Kutt det. Og det viktigste det er å være litt innovativ og prøve å score på disse måtene i tillegg til å løse oppdraget ditt. Hvis du klarer det, så får du enda mer poeng. Så det er litt sånn, hva skal du gjøre? Det liker jeg vil spille her. Det er ingen fasit, annet enn å prøve å følge kortet, men som regel så lønner det seg ikke følge kortet slavisk. Du må ha en taktikk ved siden da. Det er det. Derfor du har disse her flaggene som gir poeng for oransje, grønne, svarte og blanke brikker. Det er de som gjør det interessant.